Gamle Bryn har støl på Auståsen i Gol. Den har legget den ut på åremål i fjor. Nå fær en kjaft for at søyden har skå rundt bua veggen der og gjør at der ei må. Nå en terga rukt og byfolk like fyr innslær. Ja, nå en så sur som rogne bær. Les at ulven kan få slå seg ned i hol. Det fær ikke ulven lov til å gjøre i ål og bol. Men hvordan kunne de tro at ulven kunne se hvor i lende der kommunegrensen går. Nå en terga ut og byfolk like fyr innslær. Ja, nå en ild og så sur som rogne bær. Bensinprisen, ja, den stig så fort, så fort. For å tvinge folk til å bruke kollektivtransport. Gamle Bryn har mange ting med motor på. Og bire dyr er nå så en snart nøkt til gå. Nå en terga ut og byfolk like fyr innslær. Ja, nå en ild og så sur som rogne bær. Traktoregg på rad. De ligger som en mur mot riksvegen, og ja. Og bak av muren finner turistaden ro. Men han har aldri tenkt å bygge ut et do. Nå en terga ut og byfolk like fyr innslær. Ja, nå en ild og så sur som rogne bær. Terga ut og byfolk like fyr innslær. Ja, nå en ild og så sur som rogne bær. Sur som